Vi tilbake med Autox Simulator 2, og det periodevis ganske lange perioder mellom enkelte videoer. Jeg har liksom tre videoer, og så går det en måned, og så er det tre videoer, og så går det en måned, og ja, jeg kan vel si at jeg må beklage meg litt der, og det er fordi, altså, noen ganger har jeg litt mye å gjøre, noen ganger så rekker jeg ikke å filme, og noen ganger så, ja, det blir litt opp og ned. Og den gangen her så er vi tilbake igjen, og som du ser, så ser lastbilen vår litt annerledes ut enn den egentlig skal. Og grunnen til det er fordi at det har jo kommet en oppdatering til Outlook igjen, som gjør at jeg må laste inn ProWoods-menyt igjen, og hver gang det kommer en sånn ting som er en endring i kartet, så blir det da plassert tilbake til hovedbasen din, altså Oslo, som jeg har valgt da. Og det som er greia her er at jeg måtte da ta et nytt oppdrag, som gjør at jeg er fortsatt i Sverige en plass, men jeg skal da over til Finland med disse varene her. Vi har fortsatt i Nord-Sverige, hvis folk lurer. Vi har fortsatt i Nord-Sverige på spillet. Men vi har da liksom, ja, vi skal et annet sted. Vi skal ikke til Russland, i hvert fall. Vi skal til Finland. Og så tanken med den serien her, som jeg sa i når jeg hadde kamera på huet oppå si, er det at det skal være en serie der jeg har begynt fra sør og skal opp til Nord-Norge. Så vi må bare prøve å få oss sånne oppdrag som gjør at vi kommer oss opp til Nord-Norge. Så serien helt vel enkelt på vei til Nord-Norge fra sør da, for så vidt. Så veldig, veldig gøy alt. Så egentlig, la oss bare hoppe i det. Lastbilen ser litt rar ut, fordi noen mods funker ikke akkurat nå. V8-lyden funker ikke, så den har jeg ikke nå. Som du ser, jeg tror noe av lyset har forsvunnet på lastbilen, så jeg må fikse det i senere tid. Jeg vet ikke akkurat hva som mangler nå, men det får bare ta sånn det kommer egentlig. Det var hornet. Ikke helt vant til knappen her. Det er lyset i hvert fall. Vent da. Jo, lyset funker det. Ok, er det jeg som er noob nå? Ja, det er sikkert. Vi gjør sånn her. Sånn, da er vi inne i riktig sted her. Så vi har allerede hentet lasten, så egentlig bare starte bilen og komme seg av gården, og så vindfisker den på. Hvorfor gjør du det? Sånn, av med deg. Der, ok. Så nå hører jeg, så er det normal lyd nå da. Vi har ikke den der V8-lyden som kanskje de fleste liker. Så det er veldig gøy å sitte og spille litt Outtrykksmater igjen. Det er, som sagt, en god måned siden jeg har gjort dette her. Og så sikkert også ser på kameravinkelen. Vi har et nytt setup. Så egentlig første gang jeg prøver den nye setupen her med den kameravinkelen jeg har nå. Hvis ikke folk liker kameravinkelen, så får dere bare si at jeg skal forandre det. Dere ser ikke giringa dessverre. Fordi giringa er her er hånda min, og sånn er på andre siden. Så jeg kunne da putte kamerastivet liksom borte andre siden. Men det er bare for å teste litt først. I hvert fall denne runden her. Så får jeg se litt da, hvordan det blir. Men ja, vi har fått oss et bedre setup. Jeg har flyttet om alt. Jeg har flyttet da simulatorriggen litt nærmere skrivebordpulten. For å få litt bedre plass og det som er. Fordi jeg har jo TV og senkebord. For jeg kan altså stå og arbeide med videoene mine, som er veldig, veldig, kan du kalle det ergonomisk. Det er veldig, veldig greit å gjøre det. Og så kan jeg bruke mikrofonen her, i stedet for å bruke den. Ikke ta meg feil, jeg har en trådløs mygg, som dere har sett jeg bruker en god del. Men det som er greia med den da, er det at den er jo litt minimalt den også. Jeg må sånn lade den opp, og så har den en sånn rar summelyd som ikke jeg klarer å utforske hva er for noe. Det er et eller annet forstyrrelse i den mikrofonen. Så jeg må se om jeg klarer om røde fikser seg selv, eller om jeg må få sett på det der. For det skal ikke være sånn. Så heller bedre å bruke en kvalitetsmikrofon som jeg bruker nå. Det er veldig, veldig bra lyd i den mikrofonen her. Veldig, veldig fornøyd med det. Og ja, det blir liksom bedre kvalitet da. Bare forbedre seg bare. Det er så lenge siden jeg sitter og spilte Outtrykk som etter. Så jeg digger at jeg har det setup jeg har nå. Så jeg sitter perfekt. Ingenting er i veien, jeg har ikke en vegg ved siden av meg eller noe. Det er sånn, nå kan jeg sitte og kose meg og spille liksom. Problemet også med at jeg ikke har laget så veldig mye sånn simulator-rig-videoer er fordi at når jeg hadde forrige setupet, så måtte jeg klatre over gearspaken, over det der håndbrekket jeg har til drifting og så videre. Det var bare surr, og det var ikke helt planlagt hvordan jeg skulle ha riggen. Men nå har jeg fått gjort det riktig, så hvis folk vil se en setup-video, enten her eller på hovedkanalen, så kan jeg godt fikse det. Altså, hele leiligheten er blitt smeksig nå. Den er blitt veldig, veldig pent her. Så, veldig, veldig gøy å få gjort det. Jeg lager ikke en setup-video der jeg gjennomgikk alt, på en måte. Det er et måte som jeg gjorde sist i vinter, da jeg liksom filmet alt. Det var ikke så veldig mye å filme, for det var veldig mye frustrasjon egentlig rundt dette her. Og det kan jeg forklare veldig, veldig greit, og hvorfor det var mye frustrasjon. Fordi jeg måtte få ting til å passe. Det var et helsikkes. Her har folk stoppet opp, fint. Og går krasjene der, gjør det ikke. Jeg måtte få ting til å passe. Jeg måtte ikke bestille nye ting. Eneste nye ting jeg måtte bestille. Eller, å, akkurat rygge meg.
Ikke rygge meg. Ikke rygge. Hvorfor rygge han? Så du det? Hva det du driver med egentlig? Hvorfor skal jeg på vindsyskerne? Jeg vet ikke. Jeg tror jeg fikk sånn, panikk. Neida. Jeg merker at det girer engang kommet seg litt på det spillet her da. Jeg kverner den ikke like mye nå lenger. En ting du kan kverne den her på, er når du skal rygge med den. Der litt sånn rar ord om den clutchen her, jeg har merket det. Det kan være noe at jeg er litt for brå for ut til spillet. Men i virkeligheten så er den ikke så ille, den clutchen altså. Så jeg har kjørt veldig mye manuell bil. Det har jeg. Ikke så mye manuell lastebil, kan jeg si med en gang. Men jeg tok klappen for manuell, og jeg kommer fortsatt til å gjøre det igjen når jeg får tilbake stavekademiet mitt. Det sikkert visst. Jeg skal fortsatt kjøre manuell. Eller, altså, det greit å ha mulighet til å kjøre for manuell, men både lastebiler og mange biler blir automat nå. Så, sånn er det. Men jeg klarer fint å kjøre manuell. Det klarer jeg helt fint. Så, men i hvert fall, faen lett laste her var da. Ikke en problem å komme seg opp i fart, jo. Var det her jeg stoppet sist? Var det her? Det lignet veldig på det ene... Det var ikke... Nei, det lignet. Jeg tror kanskje ikke det var her. Jeg vet ikke. Vi skal ønske det var til Finland. Nå skal jeg prøve å komme oss opp til Nord-Norge. Men i hvert fall kostnadsmessig, jeg måtte bestille en ny sånn dobbeltside teip. Fordi for å få mindre ekko i den leiligheten her, så er det viktig å henge opp noen bilder, og så er det viktig å henge opp sånne lydpaneler. Og lydpanelene tok jeg vare på, fordi det som er kjekt med den teipen er at den ligger ikke noen merker i veggen, og så ligger den ikke noen merker i selve den lyddempingen da, så det er ikke limt eller sånt nå. Den teipen koster, hva er det, 200 kroner for 5 meter med rull. Så det er ikke så gærent. Ja, det er litt pricey, men det er sånn, det er ganske verdt det, for jeg slipper merker og slipper ødelegge ting og sånt da. Så jeg det kjøpte en nytt, det kostet meg nesten 1000 kroner, for jeg må ha mye teip for å få ting riktig. Jeg hengte opp noen kabler, fått et riktig kul setup, og så har jeg, som sagt, kjøpt noen nye rammer til bildet, for jeg kjøpte jo litt sånn souvenir når jeg var på Voldemuseet i mai, da jeg var og liksom sammen med stein og sånt. Da vi var og så på Voldemuseet, det har jeg ikke vært der på drit lenge. Vi var og tittet på det, ikke sant? Da kjøpte jeg en plakat, og den plakaten har jeg hengt av en ramme. En jævla kul, veldig, veldig kul sånn, hva som er kjennetegnet til Göteborg da. Og det er jo da Volvo er fra. Det er jo produsert i Göteborg, så den er opprinnelig da. Nå produserer det sikkert litt forskjellige steder. Nei, er det nå igjen? Jeg mener det var sist jeg var her også, så var det sånn her, som sperret veien. Ah, tuller du? Hvor er det med å kjøre da hen? Sikkert er det en spansken da. Jeg føler at hver gang jeg har kjørt her nå, så... Kan jeg ta en spansken? Jeg skal prøve å ta en spansken. Hvis jeg svinger... Nei, okay, nei, ikke gjør det. Det er ganske dypt der. Jeg så dypt det var. Jeg bare, hvis jeg gjør det, så dette bilen min nedi. Men hvordan har jeg tenkt å gjøre det her? Om jeg girer riktig, ja. Der da. Jeg kan ikke gire riktig. Men hvordan skal du gjøre det her, da? For sånn du ser, da. Så står den der. Men GPS-en vil ha meg... Rundt om og tilbake igjen, det går jo ikke. Fordi der står jo, også hvis jeg kjører ned hit igjen, så der står jo politiet. Med... Hvordan... Hæ? Hvordan har du tenkt vi skal gjøre det her, GPS? Altså... Åja, vent, kanskje jeg må... jeg må rundt, også må jeg sikkert innom den byen for å så komme meg ut. Jeg kan kjøre rett frem, jeg må kjøre en annen vei. Så det var riktig at jeg tok opp der, men jeg må rundt hele greia for så å komme inn i den lille dansbyen egentlig avkjøring til. Eller tok jeg feil nå? Nei, jeg kunne egentlig tatt av tidligere. Nei, nå er jeg helt på bærtur. Hvor er vi igjen? Jo, så nå skjønner jeg egentlig, hvis jeg var smart så kunne jeg tatt av... Ja, jeg kunne tatt av her nå. Men jeg gjorde jo ikke det, fordi... ja, ikke sant. Nei, da kjører vi inn i byen da, kanskje vi får en annen rute. Det er sånn der scenario når man får det spillet her. Nei, nå vil jeg ha meg der. Ok, så jeg må faktisk snu inn i byen. Herregud, opplegg, da! Både for jeg bommer på en avkjøring som bruker lang tid på å komme meg rundt et sted. Er det mulig, liksom? Åh, nei, tenker jeg bare, altså. Nei, ja, nei. Skal vi se. Vi skal rundt i rundkjøringen her. Åh, der var den. Åh, jeg så den ikke. Jeg var i blindsona mi. Komme seg rundt rundkjøringen og så ut igjen. Legg meg bak deg. Hvis han vil gi gass. Eller skal du en? Han skal ikke der, nei. Ok, jeg trodde han skulle ut på motveien igjen.
Nei da, så det her var jo litt gøy da, plutselig få en helt rar scenario at jeg måtte rundt masse greier og så komme ut på på motorveien igjen. For et opplegg da. Så kom jeg for rundt da med giret, husker det, Joakim? Men ja, vet du, kan jeg få riktig gir? Der ja, sånn. Det som var da, at ikke sant, jeg måtte kjøpe ny teip og litt sånn små ting, og så hittet noen bilder, så jeg har også vært lagt igjen noen internettkabel her, for jeg liker å ha kabel i internett, med tanke på at jeg laster opp svære filer, så å bruke wifi til det, det funker sikkert en viss grad, men det går mye tregere. Så jeg liker å ha liksom alt på punktlig der da. Så jeg gjorde det, og så har jeg liksom gjort det pent her da, blitt veldig mye bedre enn det var sist, veldig mye bedre... Altså det frigjør ganske mye plass, altså jeg har brukt plassen ganske mye mer enn det jeg gjorde sist. Og det tror jeg mange av dere vil se hvis jeg lager en sånn video da. En annen ting som var litt kjipt da, som jeg har slitet med ganske mye, og som jeg fiksa nå da, var at PC-en min, den bestemte seg bare for at nei, vi skal bare drepe oss selv vi. Det som skjedde var at hovedkortet mitt begynte å brenne. Jeg har sendt det nå i retur, og kjøpte nytt igjen på eget hånd egentlig. Så måtte jeg ha en ny kjøler i samme slengen. Så det kostet meg 5000 kroner å få PC-en opp og gå igjen. Til å faktisk drive med det jeg driver med. Det er kostbart det jeg driver med. Og det brukte jeg av penger til på, fra liksom... Fra det som ser på da. Både hovedkanalen min og den kanalen her da. På at jeg må liksom... Jeg må få brukt... Jeg må få PC-en opp og gå igjen så at jeg får brukt det jeg gjør. På en måte, ikke sant? Det er, ja, det var sure penger i 5000 kroner, men det er sånn, ja, hva valg hadde jeg liksom? det var den eneste muligheten jeg hadde, og det var å få PC-en opp og gå igjen, og da måtte jeg bare egentlig kaste meg inn og kjøpe et nytt hovedkort. Noe som var surt, men det ble det samme hovedkort igjen, for det er veldig lite hovedkort til den CPU-en jeg har. Og så skal jeg ha riktig kort også som ikke henger seg opp. Så det som skjedde var at det begynte å brenne. Så jeg har sendt det tilbake til Komplett der jeg kjøpte fra. Jeg kjøpte samme igjen fra Komplett da. Så jeg håper at jeg får noen garanti igjen på det der. For å skippe pengene tilbake eller noe sånt nå. Men nei, det begynte å brenne. Det tok fyr. Plutselig så, hvordan jeg merket det først, var at PC-en ikke ville skru seg på. Og så er det sånn at hvis det er noe gærent med hovedkortet, så vil ikke strømforsyningen gi noe strøm til resten av PC-en. Den bare stopper opp. Og det er sånn sikring eller sånn sikkerhetsmodus da. Så det ikke skal begynne å brenne tydeligvis da. Men så plutselig så på en måte gikk den på. Og da, for jeg trodde først det var strømforsyningen som hadde gått kunk, og det var det jo ikke. Så da var det, for det er tydeligvis 10 år garanti på den strømforsyningen jeg har. Men det var ikke strømforsyningen, det var... Det var da hovedkortet som hadde tatt fyr. Og det lukta jo svidd etterpå. Det sto i røykretning ut vinduet, vet du. Det var bare litt sjukt. Så jeg fikk i hvert fall fiksa det. Det var noe helvetes dritt og jævlig dyrt og sånt nå. Så jeg har ikke fått gjort de tingene jeg vil egentlig gjøre den måneden her. Jeg hadde veldig lyst til å på en måte dra på noe som heter Helviksledden, som er nede i Egersund, faktisk, når jeg finnet inn etter den videoen her. Det ble ikke noe av, rett og slett fordi at penger strakk ikke til. Hadde lyst til å gjøre det siste liten, men da sa liksom han Sander Kjøtun da, som jeg skulle egentlig sitte på med, han sa liksom, nei, vi tar en annen gang. Han skulle komme opp i nærmiljøet her og kjøre da, så da tok det sånn da. Så jeg ble ikke noen tur ned til Egersund, det er et godt stykke ned, ikke sant? Det ble jo ikke noe av det. Hadde lyst til å dra en tur til Molde i hvert fall også, det var noe snakk om jeg skulle gjøre noen greier der. Men det ble ikke noe av det heller, rett og slett. Rett og slett fordi det penger stikker ikke til, jeg måtte bruke penger på hovedkort i stedet for. Så sånn er det. Og det er ikke ment sånn sytring her, det er bare ment forklarelse hva som har skjedd seg sist, siden jeg snakket om veldig mye turer i sist, ikke sant? Så nei da, disse turene her tok ikke plass, og så skulle jeg snakke om en tur jeg skulle ture opp til, hva var det da, Førde? Det skjedde heller ikke på grunn av flystreik. Og mye greier, det har vært mye greier den sommeren her, som gjør det at det har ikke blitt noe av da, dessverre. Så jeg har egentlig bare holdt meg hjemme. Jeg har som sagt, eller hjemme. Jeg har gjort litt ting egentlig i nærmiljø. Jeg har laget noen forskjellige videoer her og der som kommer etter hvert. Og så, ja, de vil planlegge nye ting i løpet av høsten da. Så nå er jo snart juli ferdig når jeg filmer denne videoen her. Det er jo snaue 9 dager igjen av juli, så er det plutselig august. Så får vi se hva som skjer i august, ikke sant? Og så går det videre og så videre. Så, ja, sånn er det nå. Har vi egentlig kjørt den runden her før? Jeg tror vi kanskje har det. Jeg føler vi har kjørt det før, jeg.
har en liten følelse på gjort det egentlig på en tidligere serie kanskje. Og her det kamera. Her er det kamera. Kamera kommer der, det 70 zone. Så hver gang før du kommer inn til en by, så er det 70 zone. Det jeg tenker med svenskene forhold til nordmennene, er at vi i Norge skal, vi har varslet fotoboks, og så kommer fotoboksen alt fra 100 meter til en kilometer etterpå. Mens i Sverige er det alltid en fotoboks, og så er det 100 meter etterpå, så kommer den. Så svenskene er flinke til det der, men nordmenn, nei, vi skal bare ha, vi skal bare putte kamera bare så vi skal følge med, liksom. Ganske sånn sykt hvordan de bruker det kamerametoden, altså. Vi skal til Finland, det er skiltet til Finland. Dette er den siste svenske byen der, før du kommer til Finland. Ja, stemmer det. Vi skulle egentlig rett over grensa bare vi, og så skulle vi levere dette grannet her, og så skal vi finne noe videre frakt som tar oss opp til Nord-Norge. Prøv i hvert fall. Noen ganger så må vi plutselig sove litt lenger for å finne oppdrag som er opp til det. Så det var Finland igjen, ja. Men vi har kjørt denne byen her før, altså. Jeg tror det, for det står ikke besøkt. Så jeg tror vi har kjørt denne runden her før. Og så skikkelig trafikk av oss her, ja. Kan jeg få lov til å komme meg? Åh, er det sånn? Her er det så mye trafikk. Trykket feil. Der, ja. Ja, hei du. Jeg skulle stoppe det for meg. Ok. Nå kvarte jeg bilen min. Greit, takk for det, du. Jeg er ikke helt vant med kontrollene her. Du har sånne taster på rattet som jeg kan bruke til å se frem og tilbake opp og ned. Ikke helt komfortabel med å bruke det enda. Jeg skal ha en sånn eye tracker. Noen snakker om at du kan få tak i en tracker til PC-et ditt, og så ser du på en måte hvor du ser. Så slipper jeg å sitte med denne greiene her. Det er ting jeg skulle investert i stedet for... kanskje hovedkort, opp å si. Det tror jeg har gjort serien kanskje mye bedre. Og fått en sånn tracker. AI tracker det. Oi, der krasjet dem, ja! Ok, greit! Jeg er ikke en del av det her, jeg kjører videre. Ha det! Dette er ikke mitt ansvar. Hva skjedde der? Så både hvor de krasjet, ja vel. Det er noen som bruker det. Jeg tror ikke det kunne vært dumt. Jeg tror det er en gammel teknologi. Jeg tror det er en gammel opplegg, men det funker som rakkeren til dagens opplegg, da. Så det har vært greit, det tror jeg. Så får liksom, hvis jeg både ser den veien der, så ser den veien der, ikke sant? Så det er noe med det. Kanskje jeg skulle kjøpt noe sånt nå. Nå er vi faktisk i Roma, de. Her har jeg vært før. Jeg tror jeg har kjørt her på serie før, altså. Lenge siden jeg tror, faktisk. Men ja, det tror jeg skulle gjort for noen. Fordi det som skjer fremover nå, at jeg kommer ikke til å ha noen VR-videoer nå på en stund. Fordi jeg lånte VR-headsetet av Mr. Drakenhoff. Som mange av dere sikkert fikk med dere. Og han, som sagt, skal på en måte ha det tilbake igjen, for jeg har jo bare lånt det. Så jeg kunne godt tenkt meg å kjøpte VR-headset selv, men den pakka jeg skal ha da, det koster meg fort en... Ja, nå så jeg ikke jeg på brukt da, nå så jeg kun på nytt. Jeg kunne også kjøpe brukt, ikke ta meg feil. Men det var fort en 10-lapper, altså. Det er dyrt. Bare for å bruke VR, liksom. Så jeg vet ikke hvor populært VR-videoer er, jeg. På Eurotruck, liksom. Jeg tror jeg har på en måte blitt kanskje litt mettet. Jeg tror vi skal til Kemi, jeg tror vi har fremvalgt det. Jeg tror vi har kommet frem til destinasjonen vår allerede. Tenk på det. Tok ikke lange tida, nei. Ok, så jeg skal inn her på DSV, dette for noe. Jeg vet ikke om DSV har noe til oss videre, men vi får noe... Ok, Kemi er sånn liten, et lite sted til dette spillet her. Kemi, 1 kilometer, ja. Ja, det er rett inn her. Ja, det var ikke stor by. Vi får ikke lov til å kjøre lenger til byen. Dette er det vi får lov til å kjøre. Ja, nå er vel ikke Finland offisielt inne i egentlig del C, da. Dette er egentlig del av Pro Mods. Og her kommer det bare trangt, tror jeg. Er det trangt her, tror jeg? Vi får se. Hvor er det du skal ha den? Du skal ha den... Han skal ha den... Vi får bare prøve, egentlig. Det har ikke vært den igjen, da. Kom igjen. Det er en lille napp. Det er en lille punkt jeg ikke klarer å finne på kløtsjen noen ganger. På det spillet her. Hvis jeg klarer å få parkert den da. Jeg er litt usikker. Jeg er ikke så god på å rygge med henger enda, men vi får prøve. Så vi må bare prøve. For å bruke automatisk parkering. Kanskje jeg bruker den der litt pyse. Jeg er ikke så veldig god på det greiene her. Så hvis vi svinger litt, og så svinger vi litt sånn, får jeg med hengeren da. Ja, litt grann, vet du. Andre vei, kanskje? Ja, kanskje. Kanskje vi klarer å få den med første forsøk? Klarer vi det? Åh, vi er ikke langt unna. Den fikk jeg rettet opp ganske bra med en gang.
Ok, så rett opp litt grann. Jeg fikk ikke rettet den opp, men jeg fikk ha fått dratt med ganske mye. Skal rette andre vei, ok. Får en sånn feeling på hvordan det funker. Ja, vi er nesten der. Står jeg riktig egentlig nå? Det er spørsmålet mitt. Ja, jeg er litt langt unna, tror jeg. Ja, vi er et stykke unna. Men jeg er liksom, jeg er nesten der. Vi er litt langt unna. Men da må vi bare kjøre litt sånn. Så gjør vi det sånn. Så prøver vi på nytt igjen. For han skal inn. Det er ikke så jævlig mye som skal til før han er inne, skjønner du? Får vi svinge? Nei, der. Nei, nå surrer jeg. Kjør frem igjen. Øvelsemester. Så da må jeg svinge den veien her. Nei, andre vei. Ja, for da drar du med den rundt der. Stemmer. Ah, jeg fucka den opp. Ok, vet du, jeg gjør sånn her. Jeg fucka den opp. Det var nesten, jeg klarte det. Men jeg var for langt unna. Nå klarte jeg fucken opp, så nå gidder jeg ikke å prøve en gang. Jeg har liksom ikke lyst til å sitte halve episoden drive og rygge. Det tror jeg ikke er så spennende å se på egentlig. Ok, vi må se om vi finner noe videre oppover. Vi er nå i, vi kan ta Tåneå, eller Kemi da. Den skal til Åndasen igjen, så skal tilbake en annen. Tallinn, Oppsala, nei, Dua. Skal du nå lenger oppover? Seriøst? Hva med Sverige? What? Hva med Romania? Stavanger, han skal den siden her i Russland. Ned til Finland. Prøv å komme oppover, vet du det, vet du. Oslo, Veså. Seriøst? Er det ingenting som skal på en måte... Og den skal til Kirkenes. Dette med Bring. Vet du hva, vi må kjøre og hente den. Vi skal kjøre for Bring! Vi skal til Kirkenes, et sted jeg faktisk har vært i år også, tror du det? Jeg har vært oppe i Kirkenes. Ok! Ja, men nå begynner vi å nærme oss litt... nå er jeg helt for giret her. Hva skjer med kameravinkeren min nå? Hva skjedde med kameravinkeren? Så, det måtte bugga seg helt. Hva var det for noen greier? Det sånn bare vaia seg helt sykt. Så vi skal da til, vi skal til kirkene, så vi bare henter greiene bort i Sverige bare. Nei, ikke så langt. Hvor langt er det å kjøre dit da? Jeg tror det var et stykke faktisk, fordi jeg tror vi kjørte derfra i stad. Så vi må tilbake der vi var i stad. Vi må kjøre tungvannkjøring. Og nå har ikke jeg noe last, så den dritten her går noe jævlig fort. Og det kommer seg til å krysse her i tillegg da. Og det der er sånn teit, du ser ikke bak det skiltet der. Ser du hva jeg mener? Han stopper for meg. Takk, takk. Jeg bare gir meg et, jeg. Jeg ser ikke en dritt. Jeg får ikke snudd på den der, der, knappen. Der, sånn. Så nå skal vi se hvor fort den går. Jeg kommer til å krasje den. Og jeg kommer til å bryte fartsgrensa, det er sikkert visst på det spillet her. Når det ikke er noe last. For nå er det bare trekkfangen, ikke sant? Jeg er opp i 100 allerede. Jeg tror vi kommer til å nå toppfarten på denne snart. Altså, jeg har jo fortsatt... Hvilket gir er jeg? Jeg har et gir til å gå på. Jeg tror vi kommer til å rekke det stedet ganske fort, egentlig. Vi skal... Det er jo en ny metode for hurtiglevering for Bring, det er sikkert det visst. Ekspress over natt, bokstavlig talt. Jeg har faktisk bestilt Ekspress over natt før. Det funker faktisk veldig overraskende, for her jeg bor. Det kommer neste dag. Så lenge man bestiller følgelokka 1 samme dag, så går det veldig, veldig fort. Jeg har bestilt ting fra andre siden av Norge og sånt nå på... Jeg har blant annet en linsa som dere ser der. Den kom veldig, veldig fort. Å, herregud. Se, 140 allerede. Jeg skal rekke det der igjen. Jeg skal opp til kirken din som er den der i Bringetralla, altså det er sikkert visst. Det skal vi. Jeg kan ikke snakke om noe annet. Å, kom igjen. Og kom inn der i byen her igjen, som bare er sikkert totalt kaos. Grønt lys. Oi, jeg må ha høyre gir. Han likte seg ikke det gir jeg prøvde på. Jeg må gjennom den der rundkjøringen. Han frakte helikopter han der, tydeligvis. Ok. Ja, men det er greit. Så bare gi meg den rundkjøringen. Der ja. Nå er det mye som der. Å, der er politiet. Hei, hei, jeg har ikke kjørt for fort. Jeg skal vekk herfra. Jeg skal inn i Sverige. Fordi jeg må rekke det greiene her. Jeg vet ikke om jeg har så dårlig tid, men... Jeg skal ha med lasta, altså. Da kjørte jeg inn i Sverige igjen, ja. Og litt fort enn... Ok, nå går det veldig fort her.
snakket med det stressa, gitt. Egentlig burde ikke være stressa. Og så bommer jeg på gir i tillegg. Dårlig på blinklys og sånt. Det ikke så veldig særlig kjøring der da, men... altså, det her liksom... Det her konsekvensen når du har såpass med hester, og du bare kjører trekkvogn. Og skal... bort og hente ny last da. Så kjører du ut derfra. Det 116 kilometer igjen. Var det egentlig i måtten? Så vi måtte til MO eller et eller annet sånt. Jeg vet ikke, vi måtte ganske langt ned, så må vi tilbake samme vei igjen da. Å, herregud. det, her, det er sånn jeg må opp og ned samme rute igjen for å så komme... Det blir jo sånn da, når du på en måte skal komme deg opp til Kirkenes. Og komme deg opp lenger nord. Nå skal vi opp til lengste partiet i hele... På hele spillet, tror jeg? Nei, Nordkapp er kanskje det. Ja. Kalsik heter det kanskje. Kalix, jeg vet ikke, Kalix, er det noe? Kalix, ja, jeg vet ikke hva som man sier en annen på denne byen her, men vi har kommet oss dit, da var det en bil med heng, nei, det var lasteplan der. Vi har fortsatt et stykke å komme oss ned dit, altså. Så seriøst, vi har det, altså. Yes, de skulle den veien der, nå kan jeg kjøre på. Gjennom det som er her. Nei, riktig gir. Der ja, jeg fant riktig gir. Det er fortsatt liksom 87 kilometer til dit vi skal og hente greiene. Så jeg tok ganske langt sted, altså, for å si igjen da, jo lenger... hallo, polis. Nei. Akta deg for polisen. Det er sikkert jeg visst. Den sangen der, altså. Akta deg for polisen. Det er sånn... Jeg føler at det er sånn gangstesang. Hvis folk inne med meg. Jeg må ligge bak han i 70'en. Vi tog en ganske bra med tid, da. Det vil jeg si. Vi er... Det er 80 sone, ja. Ok. Vi har kommet oss ganske god på vei, da. Men... det er spennende, da, egentlig. Morsomst er det hvis vi kommer oss til Svalbard. Fordi de har lagt til Svalbard i det spillet her. Tror du det er? De har lagt til Svalbard. Så hvis jeg hadde fått oppdrag dit, så hadde det vært gøy. Det har vært ganske moro. Da har vi kommet oss langt med denne bilen her, altså. Det har vært langt. Jeg mener at jeg vet ikke når vi kjørte sist. Det kan være at det er fra forrige serie jeg hadde på den andre kanalen og greier. At jeg tar det på den gamesaven. Jo, det er veldig mange som spør hvordan jeg har så veldig mye penger på det spillet her. Og hvordan jeg får så mye penger per oppdrag. Når jeg er i level 21, eller hva jeg er for noe igjen, så tjener du mer penger. Du må egentlig bare spille mer og mer og mer og mer. Du må geeke det ganske mye. Du må sitte og spille ganske mye for å tjene mer penger. Det er sånn du leveler opp og spiller egentlig greit. Så det er derfor jeg får så mye penger nå, liksom. Det er ikke menneske å skryte, men det er sånn spillet fungerer. Altså, ærlig talt, jeg vet ikke hvordan egentlig at jeg har fått det til. Jeg har bare sittet og spilt. Og så har jeg bare levelet opp, fordi jeg har kjørt ganske lange strekninger. Og så har jeg kjørt kjappjobber. I stedet for å på en måte kjøpe trekkvogn med en gang, som dere sikkert vet. Nå har jeg egentlig bånd og gass. Jeg får sånn 50... poeng for å drive og kjøre for tungvannkjøring. Få mer poeng av å... Ja, lulle... det var her jeg sleit i stad, med den der forbanna ringene. Ringene, den der at... ja, dere skjønner. Det sto på andre siden av veien her, så sto den der... sto politi og... Nei, brannvesenet og politi og hele pakka og... slukka en bil. En bil i brann. Ja, altså, bil som brant. Og da... Da måtte jeg kjøre rundt her og sånt. Det var bare kaos. Nå skal jeg tilbake til byen der kaos begynte. Retten og sletten. Så vi dro til Finland, og vi dro fra Sverige, over til Finland, og så tilbake til Sverige. Og så skal vi gjennom Finland igjen, og så måtte vi Norge. Skal inn i Norge igjen. Ja, det jeg savner, som jeg sier, er egentlig at, at vi mangler en link imellom liksom der jeg skal nå, nedover at du får, altså nedover til Trondheim igjen, altså du får kanskje Bodø og sånt nå. Det var noen som anbefalt meg å laste ned en sånn Nord-Norge-map. Jeg vet ikke hvor mye den er videreutviklet. Det er en nordmann som sitter og videreutvikler den, som jeg skjønte. Men jeg har ikke lest noe mer, eller fått meg noe mer om den er blitt oppdatert til riktig versjon av Overtruck, som vi sitter og spiller nå. Det er vel hva vi er på nå her. 1,44 eller noe sånt nå, versjonen. Så jeg vet ikke om han har
eller hun, jag vet inte om jag vet inte vilket kön där en gång för så vitt. Den hen. Jag vet inte om personen har helt att blivit färdig med det. Så och sist jag checkade så var inte den i samsvar med den versionen här, alltså betyder att det inte funka. Kompatibel eller det för den. Den var inte det funkar inte så mycket. Och så måste det funka med riktig promos version och riktig version av AirDrop så jag vet inte om det har gjort något mer där. Den runden här gick fort ass. Rätt och slett, ska vi se, ska jag in bringar där. Jag ser och bringar den sån lite ett äldre sätt bring har sån skilt faktiskt. Som regel står det bring på byggningen eller sånt du ser liksom hur bring är inte med inte sån I alla fall. Okej, grejt. Fun fact så hade jag fått levering fun fact så hade jag fått levering med bring idag. Ni kom på dörren min. Så jag har snackat med bring idag. Jag har signerat grejer och papper och det som är fraktdokument och det som är bara för att få det var inte lastbil, det var en liten kassebil. Jag har fått lite vare på dörren ser du. Jag får det ganska ofta. Då ska vi ha med oss den hängaren här upp till Kirkenes. Sånn, och så trycker vi på T för att koppla på. Vad är vi fraktar för egentligen? Jag checkar aldrig. Tomme tönner faktiskt. Okej, okay, så vi fraktar de tomme tönner. Ja. Okej. Okay. Hur mycket vägde det? 9 ton. Ok, kirke. Vi skal kirken en stat, eller? Ja, selvfølgelig, ja. Staten skal ha, vet du. Ok, så da skal vi til Kirkenes med denne bilen her. Så endelig jeg på god vei til å komme oss til Norge. Endelig får vi et oppdrag til Norge, da. Og ikke det landet vi alle er så glad I disse dager. Så ok, det jo bra. Ja, nå blir det litt tyngre, for nå har du jo, ikke sant? Nå har du jo last. Da hadde jeg kunnet drev og kjørte på. Så jeg tror vi egentlig må finne seg sted å sove etter hvert, for jeg ser at han begynner å bli trøtt. Altså, kjøretiden begynner å gå ut. Og så ser jeg at videoen begynner å bli ganske grei lengde på. Gjerne si til meg hvor lange videoer vi har. Nå har jeg hatt alt fra 20 minutter til nesten en time på noen videoer. Det spørs hva folk interessert I, hvor lange videoer folk vil ha. Og jeg prøver liksom å holde meg på minimum 20, og så spørs det hvor lange folk vil ha på disse videoene her. 25 kroner literen for diesel det her I Sverige. Oh, shit, altså. Det var ikke akkurat så veldig hyggelig pris. Oi. Ja, det kverten, ser du. Ja, ok. Det et eller annet med den der, det lille glutch, den der clutch-glippa som ikke jeg finner noen ganger på simulator. Han heter det bare Boden? Ja vel? Så dere det? Skal ikke sove her hele tiden, vi skal komme oss litt på vei før vi gir oss også. Så jeg ikke tenkt på det, men jeg vil gjerne vite liksom fra folk da, hvor lange dere ville ha eventuelt sånne videoer sånne her. Hvor lange de skal være. Og med mange av dere liker disse videoene her, det jo folk som på en måte etterspørte, det kommer en fortsettelse liksom. Kommer det noe, det var en som kommenterte sånn der, kommer det en oppklaring? Nei, hva han skrev for noe? Jeg som var sånn der, kommer det mer? Jeg bare, ja det kommer mer, det bare at det har vært så mye greier, så jeg rekker jo ikke å filme alt, ikke sant? Jeg håper folk har en forståelse for det, jeg prøver meg best på å filme liksom ting og tang, men det ikke alltid like lett. Det må folk ha forståelse for da. Så jeg prøver best på å legge ut når jeg kan. Det ikke alltid ting det passer og ting som skjer og ikke sant. Det ikke alltid det går rundt da. Kan man jo si. Blir det trangt med en gang eller? Ja, det blir det. Åh, nei, jeg må ligge bak han der. Jeg må ligge bak han der og sige. Samme vei tilbake igjen altså. Det sånn der når du skal på en måte kjøre opp til nord da med lastet her. La meg vite hvor neste runde skal gå inn da, for nå skal vi prøve å komme oss til Nord-Norge, så skal vi kjøre litt til Nord-Norge. Og så skal vi se om vi kanskje vi kjører helt fra nord og helt ned til nei, det nordligste punktet på spillet blir vel Nordkapp. Det ikke det? Jo. Og så kommer vi oss fra Nordkapp ned til hva som det Midtøsten som det Midtøsten som liksom det sørligste punktet på spillet da, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg har Midtøsten add-on på det spillet her, så
Kanskje, kanskje ikke, jeg vet ikke. Vi får se litt, det tror jeg kan bli en lang serie altså. Men jeg tror det blir mye tull, for da er det sikkert sånn at man må man må sikkert drive hoppe fram tilbake som jeg har gjort nå da, med tanke på at det plutselig skal spille ha en oppdatering da, ikke sant? Og så er det så lenge siden jeg har spilt spillet, og så går det den veien der da. Åh, kan jeg få lov til å komme forbi før han? Det er det er akkurat, vet du. Det der var akkurat. Nice, jeg kom forbi. Nå er vi tilbake her igjen i Kaldiax, eller hva heter det for noe her. Og her er det ikke noen soveplasser som jeg ser, kun hentesteder. Ok, da må vi lenger opp, jeg tror vi kommer oss ganske langt på det spillet her, altså. Det vil jeg tror vi kommer oss ganske langt på spillet, men jeg tror vi kommer oss ganske langt på første episode. Er det her oppe jeg fylte sist, eller? Og drev og sov når, fra forrige gamesave? Er det det? Ja, kanskje det er her? Har vi ikke kommet ut så lenge? Nei, jo, det er faktisk her, jeg mener det er her. Ok, jeg beklager folkens, men det er litt sånn, når det er lenge siden jeg har spilt dette spillet her, og har hatt PC-problemer, og liksom, ja, hva skal jeg si for noe, Autox simulator kommer oppdatering, og så kommer Pro Mods med oppdatering, ikke sant, og da blir på en måte flyttet på, ja. Ah, ja, vi er nå her i hvert fall, igjen. Men nå har jeg fått en sånn fin rute til Kirkenes, så jeg tenkte jeg skulle sove her for anledningen. Kjører jeg inn på det sikkert trangeste stedet også. Jeg tror jeg får meg hengeren. Jeg gjør det faktisk det, nice. Kan jeg ikke sove her? Kan jeg ikke sove her? Er det kun fylling? Hva er neste sovested for nå? Ja, kanskje det er bare nei, vent, blir episoden enda lenger? Nei, vi har ikke vi har ikke sovested før neste bygd. Vi kan ikke sove her. Ok, da blir det i hvert fall det blir litt stoppes der, men vi tok oss en kaffepause. Se om ikke jeg drikker kaffe. Ja, fun fact, jeg drikker ikke kaffe faktisk. Jeg er ikke så fan av kaffe. Faktisk, jeg er ikke fan av det. Jeg er ikke tull engang. Ok, da, men da må vi da får vi ikke sove her. Da må vi komme oss videre til neste bygg, der vi kan få sovet, fordi jeg ser at kjøretiden går på å gå ut. Jeg bomma på sted. Jeg trodde du kunne. For det er sånn regel når det er musikstasjon, så kan du også liksom sove der da. Men det var jo ikke tilfellet her da, tydeligvis. Wow. Jeg ligger sånn fort enn nå er jo 760 km igjen til Kirkenes. Ja, jeg tror vi var oppe i kanskje 900 km da. Eller 1000. Det er mange. Det blir lang tur her, altså. Jeg tror folk liker sånn serie at vi har et sted å kjøre til. Ikke at vi bare tar et sted, men at vi faktisk kjører litt i Norge. Jeg tror folk er veldig fascinert at vi kjører i Norge. Og igjen da, det er ikke så mange som lager en serie som det her da. Da jeg driver og liksom kjører rundt og snakker og ikke sant? Som sagt, så også må ha tema å snakke om da. Det er noe med det også. Jeg synes det blir litt kjedelig, for det er ganske lange strekninger på det spillet her. Det er helt sikkert. Ja, det er den grensebyen. Stemmer det? Det var ikke så langt til sjø da. Vi har fått nytt stoppested enn forrige episode, sikkert og visst. Det tror jeg det setter pris på. Åh, det var den der boksen der da. Åh, du tok meg nesten. Ikke i dag. Jeg bare, åh nei, stemmer det en boks her. Når du kommer inn til når du kommer til byen her. Ok, hvor er det man kan sove her ennå? Må jeg inn i Finland før jeg kan sove, sikkert? Har en liten følelse på det at jeg må inn i Finland. Aldri har fraktet lastebilen, han der. Han frakter Scania, og han kjører en Scania. Ok. Da skal vi se om vi er inn i Finland igjen. Da er Finland, nydelig. Så se om jeg kan få sovet her da. Det er to sovesteder jeg ser. Den rundt. Jeg heier meg ut, jeg. Han måtte bremme. Jeg brøt vikeprikta på han der. Jeg bare kjørte rett gjennom, jeg. Ok, jeg ser sånn ganske grei parkeringsplass her. Er det motell, eller? Hotell av noen sort. Her er et hotell, ja. Kult. Så her kan vi da sove forledningen da. Så greit. Kan jeg bare stå sånn, eller? Det kan jeg faktisk. Jeg kan stå akkurat her hvis jeg vil. Nice. Og så skal vi ha
Skal vi se, så skruer vi av motoren, trykker feil. Da vi gjør sånn her. Hvorfor får jeg ikke riktig nå? Der. Så vet du, så kan jeg gjøre sånn her. Nei, det var fart. Må jeg skjønne at jeg feil knapp hele tiden. Nei, ikke gjør det. Hvorfor får jeg ikke riktig... Jeg skjønner ingenting, jeg. Der! Jo, der ja. Ok, jeg skjønte ikke hva som foregår her. Det var helt rart på kamerainnstillingene. Ja, ja, sånn går det. Men i hvert fall... Han ser så snål ut under lykta på den bjelka. Han ser så snål ut. Uansett, håper at du likte episoden her. Hvis du har lyst til å se mer av Tekstmonator, husk å like, kommentere og abonnere. Og så blir resten av serien å komme oss opp til Kirkenes. Og så får vi se da hva slags oppdrag vi får oppe i Nord-Norge. Det blir bra. Ok, folkens. Vi snakkes i en anledning. Ha det godt.